Velkommen til Økonominyhetene fredag 23. juni. Dette er den siste sendingen vi gjør fra TV-studio før sommeren. Og dermed så tenkte vi at det ville være greit å gjøre dette på en litt annerledes måte. For skal vi summere opp det siste halvåret, så er det skatt, og særlig formuesskatt, som har dominert media med den ene formuende nordmannen etter den andre som har valgt å melde flytting til Schweiz. En av de som er tilhenger av formuesskatten er finanspolitisk talsperson for SV, Kari Elisabeth Kaski, mens Trygve Hegnar, redaktør i Finansavisen, er en uttalt motstander av formuesskatten. Så vi tenkte vi samler disse to for en skattedebatt, og den får du nå. For å skjønne god vin, så må du drikke mye dårlig vin. Det er så jævla godt, Nadia. Og så er det når du vasker glass også, at du bruker konstant samme vanntemperatur. Og jeg kan nesten ikke se han fra her jeg sitter. Ja. Lagrer store flasker bedre enn små flasker. Feile, ja, det hører jeg til. Det er derfor vi blir bedre. Perfeksjon, det er egentlig noe som er umulig. Skatt har dominert mediene gjennom våren, og da er det særlig formuesskatten. Og det har jo ledet også til at en del nordmenn har valgt å flytte til Schweiz, som igjen har ledet til at lederen for SV har sagt at Røkke og de som flytter til Schweiz kan ryke og reise. Er det nå den offisielle holdningen til SV, Kari Elisabeth Kaski? Nei, det er det ikke. Og det var jo fra Kirsti Bergstø sin side sagt i en spesifikk kontekst da, knyttet til Røkke og hans historie med egentlig i Nord-Norge og knyttet til fiskeindustri. Så er det et begrepp som hun brukte i en landsmøtetale som får stå for hennes regning, og i den konteksten der det jeg legger jo meg på et litt annet sted retorisk. Ja, så du ønsker at rike nordmenn skal bli i landet, med andre ord? Så selvfølgelig så ønsker jeg det, og jeg ønsker jo også at vi skal ha også kapitalsterke folk i Norge som kan drive på med næringsvirksomhet og investere. Vi trenger det. Men jeg ønsker en større spredning av den kapitalen og den formen som finnes. Det mener jeg er viktig, og det er jo der debatten ofte starter. Ja. Vi har jo i en serie både i Kapital og i Økonominyhetene og Børsmålene her snakket med noen av de rikeste nordmennene, og en gjentagende beskjed at de ønsker å betale skatt, men de synes formuesskatten er en veldig urettferdig måte å gjøre det på. Kan du forstå hvorfor de opplever dette som så urettferdig? Ja da, det kan jeg forstå. Også er det litt ulike case, vil jeg si, fordi at den treffer jo litt ulikt for de ulike type formuende menneskene. Enten det er gründer som skal børsnotere et selskap, eller det er noen som har investert tungt i eiendom. Altså, det der treffer jo litt ulikt, så jeg har litt ulik grad av forståelse og sympati, vil jeg si, for de ulike eksemplene. Men så er det en gang sånn at som politikere så kan ikke vi, altså vi har ikke det privilegiet å kunne ta utgangspunkt i en enkelt person og liksom tilpasse til den personen. Vi må se en helhet. Både på hvordan skatter treffer, men også de behovene som samfunnet har. Vi må veie de ulike skattene med hver sine negative konsekvenser opp mot hverandre. Fordi at skatter har jo vridningseffekter og negative konsekvenser, og så må vi finne en helhet og en balanse i det som i sum virker godt nok, da. Mm. Hva med deg, Trygve Hegnar? Er du en tilhenger av hvordan formuesskatten er utformet? Ja, nå er jeg imot formuesskatten generelt, ja. Fordi det er en dårlig skatt. Og det er jo bare tre land i verden som har formuesskatt. Og det er, hvis det hadde vært en veldig god skatt da, altså faglig sett, eller lett å inndrive, eller transparent, altså hvis det hadde vært en god skatt, så hadde selvfølgelig andre land hatt det. Det er liksom 190 land i verden. Og det at det da bare er tre land som har den, betyr at det er noen svakhet i verden. Andre land har kanskje andre måter å skatte på, men formuesskatten er så spesiell i Norge. Og så er det at det hovedargumentet mitt mot det er jo det at man må betale den hvis man heller ikke tjener penger. Så hvis du et år driver da dette huset her eller andre virksomheter, og så taper du penger av forskjellige årsaker, konjunkturer, feil, ting skjer som du ikke visste om, markedene blir borte og så videre, så må du også ut med formuesskatten. Og det er ganske surt å betale en skatt da for en eiendel du eier, enten det er en fiskefart, eller en fabrikk, eller en bygning, eller en butikk, eller hva det måtte være, så er det veldig surt for veldig mange å betale skatt når du ikke tjener penger. Og det er et grunnleggende prinsipp at man burde man ikke gjøre. Vi har da kapitalskatten, hvor du betaler 22% overskuddet. Det betaler alle. Det glemmer man hele tiden. Så vi betaler hele tiden. Det vi tjener, betaler vi 22% i overskuddsskatt. Så alle betaler skatt, faktisk.
Formuesskatten kommer da i tilleggslig i beløp, og det ikke så bra. Og så det, det som da kanskje problemet som da SV og andre ikke har skjønt nå, det at det blir ganske mye ut av det når man da går opp til, det høres veldig lite ut, formuesskatt på 1,1%, det ingenting. Men alle som har en formue på over 20 millioner betaler 1,1% i skatt. Og hvis man da ikke tjener penger, så det ingen jeg kjenner, og jeg kjenner ganske mange, som har en svær binge i kjelleren, hvor det masse penger. Det har de ikke, de må ta det ut av selskapene sine. Og det problematisk at man da på en måte må melke selskapene for å betale formuesskatten. Og så har man da samtidig økt utbytteskatten, litt mer enn jeg tror faktisk SV og andre skjønte. Det var en sånn regulatorisk sak i Finansdepartementet, så man bare økte den, og så skjønte man ikke hvor mye man hadde økt den. Og så blir det ganske mye penger de må ta ut av selskapet. Og så må du betale først selskapsskatt, og så må du betale utbytteskatt. Og det ble for mye for folk. Sånn er det. Så for det første så, altså jeg er helt enig, det er jo ikke, folk har jo ikke pengevinger der man kan hente de pengene ifra, men det gjelder på en måte alle. Alle må jo planlegge for at man også skal betale skatt. Og hvis formen din da er aksjer, så må man jo liksom sørge for at man har likviditet da, også ved eventuelt måtte hente ut penger ifra bedriften for å kunne betale den skatten. Så viser jo likevel statistikken at det er et fåtall, altså ned til 2-3%, som faktisk må tappe bedriften, ikke sant? Hente ut et større utbytte enn det inntjeningen faktisk er. Og det har vært ganske konstant egentlig de siste 15 årene, det tallet. Og når vi har hatt ulike typer skatteutredninger i Norge med liksom faglige offentlige utredninger med økonomer, og sett på skattesystemet, så er det ingen av de som egentlig har anbefalt å ta vekk formuesskatten. Man mener den er bra i det norske skattesystemet. Det er riktig at ikke så mange andre land har det, selv om det nå er en liksom bevegelse internasjonalt. Ja, og så er det en bevegelse internasjonalt for å søke å få på plass ulike typer formuesskatter flere steder nå i lyset av dagens økonomiske situasjon. Men andre land har jo annen type skattesystem, mye høyere eiendomsskatt for eksempel, mye mer skatt på arv som vi ikke har i Norge, sånn at når du ser på liksom kapitalbeskatningen totalt sett i Norge, så ligger vi jo på et snitt i OECD. Så du må nødt til å se på en måte helheten under ett, og realiteten er jo at hvis vi ikke hadde hatt formuesskatt, så er det jo veldig, veldig store summer, altså store formuer som man ikke ville ha betalt skatt av i det hele tatt. Det er ikke nok å vise til selskapsbeskatningen som nettopp er en bedriftsbeskatning. Du må se på skattlegging, også av de store private formene, fordi det skal være et skattesystem som har legitimitet, som er rettferdig, og der også landets aller rikeste må betale skatt av sin formue. Jo, men de rikeste betaler jo da skatt i selskapene sine. Det er jo 22% skatt da. 22, det kommer man ikke forbi. Ja, men det er det jo bedriftene som betaler, og ikke enkeltpersonene, ikke sant? Nei, men det er personen som eier selskapene. Jo, men altså... De eier jo selskapene, det er jo deres penger. Selvfølgelig gjør det, men man må likevel skille på personbeskatning og selskapsbeskatning. Ja, altså i dette huset her så er det mine penger som eier dette bygget og andre ting. Og er, jeg har ingen andre penger enn de jeg kan tjene, bare flink her, jeg. Enten jeg kan få lønn her, eller jeg kan få utbytte her, hva det måtte være. Det er jo ikke andre penger jeg kan skaffe. Nei, men likevel så er det jo nettopp som du sier, dine penger, og da mener jeg at det er rimelig. Når du har store verdier, så skal du betale skatt også av de verdiene. Hvorfor skal man betale for det man eier? Hvorfor kan man ikke nøye seg med det man tjener? At vi skal bare ha inntektsskatt? Ja. Nei, altså, det tenker jeg to grunner til det. Det ene er at det vil ikke... Inntektsskatt er en ting, det er det du og jeg betaler. Mm. Men utbytteskatten tar ut altså 5 millioner av selskapet, som må betale da 37,4% skatt av det. Av to grunner. Det ene, og det mener jeg er det viktigste, det er fordelingshensyn. At vi bør ikke ha et skattesystem der man har stor konsentrasjon og oppsamling av kapital og formue som det ikke skattes av. Det vil innebære at den økonomiske ulikheten vil fortsette å øke dramatisk i Norge. Det er usunt både for økonomisk vekst, men også for samfunnsmodellen som sådan, som vi er opptatt av å bevare. Men også selvfølgelig fordi at vi trenger, ikke sant? Vi trenger brede skattegrunn lag, sånn at vi kan finansiere velferdsstaten vår fremover, og da bør vi jo... Vi trenger de store kapitalistene også, ikke sant? Ja, det gjør vi. Men jo bredere skattegrunnlag vi har, jo lavere satser kan vi også ha, sant? Ja. Sånn at det å utvide skattegrunnlaget, derfor så tenker jeg at folk som deg da ikke bør være så frebrilske mot for eksempel en skatt på arv. Fordi at da kunne vi kanskje ha redusert noe på formuesskatten da, sånn at man kunne ha jevnet ut og fått et bredere grunnlag på skatt med lavere satser. Men det er et godt poeng du har. Der, arvespørsmålet er ganske viktig. Men hvis du da er i familiebedrifter, da, som jeg er, i dette huset her,
Så jeg synes ikke det så veldig gøy hvis jeg skulle falle fra, og så skal da liksom da mine barn sende da halvparten eller en tredje av det jeg eier av forlag eller bygningen her eller hoteller. Skal da staten ta liksom en slice av det, kutte liksom 20-30% av det, det er ikke. Jeg er ikke særlig tillitvekkende det. Altså, jeg skjønner jo at det er en dyp sånn... Min personlig bedrift. Jo, men jeg tenker på det som en sånn... Det mener jeg er sånn... Det er en følelse som er, og en reaksjon som jeg kan skjønne på det personlige planen. Men når du ser på en måte samfunnet under ett, så er det jo heller ikke rettferdig at noen skal kunne arve milliardformuer. Da, jeg mener det er helt rettferdig. Ja. Nei, uten å betale skatt av det. Fordi du får da både en situasjon hvor det lønner seg mer å arve enn å arbeide, for du må betale liksom, høy skatt av lønnsinntekten din. Det er egentlig mer skadelig skatt, sånn vridningsmessig, enn å ha en skatt på arv. Og i tillegg til det så får du jo en sånn type konsentrasjon av formen, en sånn utvikling som du har sett de siste 20-30 årene i Norge, hvor det er stadig færre som har mer og mer og mer. Og det er jo en utvikling i Norge som jeg tror liksom, vi ikke tar det helt innover oss enda. Når du ser på ulikheter på formuesnivået i Norge, så er vi på nivå med Storbritannia. Det er jo en bekymringsfull utvikling, fordi at det nettopp risikerer å slå sprekker i den samfunnsmodellen. Men jeg er enig i at det er noen som er veldig rike, som da er på en måte konsentrert om å få en tiendedel eller 2% eller hva det måtte være. Men det er også riktig i Norge at den største delen av formen folk har, det er jo de boliger og hytter. Vanlige folk dør, så har en hytte til 10 millioner, eller en eiendom til 7 millioner, eller 3-4 millioner. Og jeg tror det er ganske irriterende for folk flest, da, som da på en måte da faller fra, og så arver da folk en hytte eller hus, eller leilighet, og så skal de betale masse skatt av det. Derfor så bør vi jo ha et høyt fradrag. Det har de ikke vært flinke til, for det blir jo flott bare å ha hatt 1 eller 2 millioner. Sant. Og den forrige arveavgiften som ble avskaffet i 2013, den var jo et eksempel på det, for den var jo først og fremst vanlige folk med vanlig arv som måtte betale den. Den ga bare 2 milliarder. Og lett å komme seg utenom. Men det å ha et høyere bunnfradrag med mer reell verdsettelse av formuesverdiene som går i arv, det kan vi gjøre. Da kan vi ha 10 millioner for eksempel i et bunnfradrag, eller høyere for den saks skyld. Men tør du gå i valget i 2025 og foreslå arveavgift? Ja, SV tør jo det. Problemet er vel mer våre partnere i Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Ja, de tør ikke Arbeiderpartiet. De har sagt at de ikke skal innføre arveavgift. Ja, og det kan ikke jeg forstå som sosialdemokratisk parti at man kan forsvare. Det er en ren sånn taktisk vurdering som jeg tror er en feilvurdering. Da, for da gir man liksom, ganske å si, slipp på visjonen sin for samfunnsutviklingen. Da. Men de har stolt meg sagt i mange år. De kan ikke gå tilbake på. Og Slagsvold Vedum har også sagt det. Arveavgift kommer ikke på tale. Men jeg har ikke gitt opp enda. Du skal jobbe hardt for det i 2 år fremover. Absolutt. Og så er det jo, jeg ser jo liksom der, hvis du googler skatt på arv, så er det jo mange advokatbyråer nå som skor seg på liksom, og tror at det kommer rundt neste sving, og her gjelder det å liksom overføre arv. Og du ser jo litt av den utviklingen med folk som sender sine arvinger til Schweiz med B-aksjer i kofferten. Og den er jo ikke nært forestående, sant? Det kommer ikke over natta nå. Fordi det kommer ikke utføres. I 2025, det er jo valg. Men vi er nødt til å ta den diskusjonen i mye større grad, for akkurat nå så er det enorme milliardoverføringer til neste generasjon som skjer helt skattefritt, og uten at vi har en diskusjon om den type formuesoverføringer da, i samfunnet, og hva det betyr, rett og slett. Men du, en annen ting, det som har vært oppe i det siste, altså det der vanlige folk, og så hadde man skatt på, altså de som hadde en inntekt på høyere enn 750 000, de skulle få mer skatt. De som hadde inntekt på lavere enn 750 000, skulle få mindre skatt. Det var regjeringens policy, som man følger, er ikke det de tullete beløpet. Hvor står SV der? Altså 750 000 er jo... Altså, du tjener jo 1 million som stortingsrepresentant. Altså, 750 000, det er liksom en som jobber helt tid da. Og jobber i en yrke, enten du er nesten politimann eller sykepleier eller hva som helst, så tjener du 700 000. Vel, altså... Det er helt riktig at jeg tjener 1 million eller litt mindre fordi vi betaler partiskatt. Ja, 1,1 tjener at du gir bort pengene dine, det er din glede. Men det gjør meg til i den gruppa med de 10% best betalte i Norge.
Det mener jeg at stortingsrepresentanter ikke skal være. Sant? Og, men det, bare, det sier noe om størrelsesforholdene her. 750 000, da er du innenfor på en måte 70% av alle lønnsmottakere er liksom innenfor den gruppa. Det tenker jeg kategoriseres som folk flest eller vanlige folk på en måte. Fordi at de folk flest tjener faktisk liksom, i, opp mot 750 000. Men så vil jo det tallet, og det derfor jeg mener at det var liksom uklokt fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet å liksom, gi lovnad knyttet til et tall. Fordi at det kommer jo helt an på lønnsutviklingen, prisveksten i samfunnet, som vi jo nå har fått se. Men at man bør ha en målsetning om at vanlige folk, det vil si flertallet av vanlige lønnsmottakere... Hva er vanlige folk med inntekt? Det er flertallet. Ja, men er det deg, eller er det de... Nei, det er jo åpenbart ikke meg. Jeg tilhører, som sagt, den 10% gruppa med høyest lønn i Norge. Det er jo vanvittig. Det er ikke vanlige folk. Vanlige folk er jo de som er vanlige lønnsmottakere med vanlige lønn. Men på hvilket nivå skal man da øke skatten neste... Altså, da tenker jeg at neste statsbudsjett et eller annet sted mellom 700 og 800 000 er jo kanskje der knekkpunktet går. Nei, fordi men ikke sant, med det opplegget som har vært, så er det litt sånn, ok, får du du tjener 800 000 med de skatteendringene som har vært, da får du kanskje en økt skatteregning på 500 kroner. Det går fint. Når du også, vi øker barnetrygd da, og vi har gratis SFO, vi har en rekke andre økninger på velferdssida, men de som liksom tjener over millionen og over 2 millioner, de får langt høyere skatt, og det mener jeg er rettferdig, særlig fordi at den gruppa også fikk store skattekutt under Erna Solberg. Ja, så du vil ganske, de trinnene opp, det vil bli ganske kraftig mye økning fra 1 million til 2 millioner da. Ja, for eksempel, ja. Du var inne her i sted på at det bare er rundt 2% av alle firmaene som må tappe for å betale formuesskatt, men 2% det er fortsatt en 2-3%, det er en 12-15 000 norske bedrifter. Er ikke det ganske dramatisk når du ser på det tallet, i stedet for å si det lille prosenttallet? Nei, altså, jeg skjønner at det er dramatisk fordi det gjelder, men jeg mener ikke at det er dramatisk på samfunnsnivå. Alle skatter har negative konsekvenser, og du kan også liksom ta på deg kapitalisthatten og si at det jo da faktisk bidrar til, altså formuesskatten bidrar til at du er nødt til å holde bedriften din som du eier da, og det der formuen din er lønnsom, likvid, at du må holde pengene i arbeid. Det er et virkemiddel i realiteten for det, og at du ikke bare får liksom, ganske si, låst fast kapital som ikke kaster av seg. Sånn sett så kan du si at det bidrar til økt produktivitet i Norge å ha den skatten. Og så igjen, ja, jeg skjønner at det er liksom, dramatisk fordi det gjelder, men noen av statistikken viser at det er eierne av de mest lønnsomme og solide bedriftene i Norge som betaler formue og skatt, og det er også ganske små summer for de minste bedriftseierne, mens de store si, summene som kommer inn til staten fra formuesskatten, det kommer fra de med de aller største formene. Men bare en ting jeg må ta opp, jeg glemmer det, for det som mange av våre lesere har tatt opp tidligere og bedt om å spørre sånn som deg da, politikere, men som sitter i den posisjonen du gjør, som er viktig, det at du sa i en debatt på NRK, så sa du at det var den kjente debatten liksom at folk sa at de hadde ikke penger liggende i skuffen eller i bingekjelleren, og så sa du da, men da får bare folk selge aksjer i selskapene sine. De har provosert ganske mange da, for da liksom skal man selge de ting man eier for å betale skatten. Det oppfatter folk som ganske urimelig da, og litt urettferdig også. Ja, det er ikke bare, hvis jeg skulle betale skatt da, i dette huset som du har nå, ja. Så skal jeg liksom selge en eller annen etasje her da, eller halvparten av bygget. Så det vil jo være, altså, hvis all din formue, den er jo litt mer mangefasettert enn det, er knyttet til ett bygg eller en eiendom, eller for så vidt man har et unotert selskap, så vil jo ikke det være en aktuell løsning. Men at det er en aktuell løsning hvis du har et børsnotert selskap, at det skal være liksom en sånn selvstendig poeng fra staten at du skal kunne eie 100%, det mener jeg liksom, det synes ikke jeg er liksom urimelig da, å si sånn, ok, men da får du eie 98% da, hvis du ikke har mulighet til å betale skatt på en annen vis. Da blir det jo 96% på 94%, og så plutselig har du mistet kontrollen over selskapet ditt. Ja, men da må man, kan skal si, nettopp investere for å ha lønnsomhet i selskapet, eller ta ut mindre utbytte til deg selv også. Fordi det er også en del av det, at dette handler om det utbytte, som ja, hva du velger å bruke utbytte til.
alle er nødt til å planlegge for å betale skatt. Jeg kan heller ikke, liksom, ikke investere i boligen min med utgangspunkt i min lønn før skatt. Jeg må ta utgangspunkt i at man skal betale skatt. Det må alle gjøre. Har du noe eid aksjer? Har du eid aksjer eller sånn nå? Altså, nei, det er så strengt med Stortinget sitt regelverk at jeg orker ikke engang begynne å tenke på å eie aksjer. Denne her har de plassert i sånne fondskonstruksjoner i stedet. Ja. Og bolig. Er du enig i at formuesskatten er en effektiviserende skatt? Nei. Jeg mener den er fundamentalt gal, den er prinsipielt gal, og den skaper bare problemer hele tiden. Så folk burde egentlig ha fokus på liksom, å skape ting, gjøre ting, jobbe hardt, tjene gode penger i selskapene sine, og så betale da eventuelt, hvis det kommer andre typer skatter enn selskapsskatten. Altså, i næringslivet så er de fleste sier at man da, det er flott om man øker selskapsskatten. Ja. Unnskyld, stemmer det, jeg mister stemmer det. Den går opp fra 22 til 25 eller 26, den var opp i 28, bare for å få år siden. Så hele næringslivet vil forstå det, for at man betaler skatt av det man tjener. Det er ingen forståelse for formuesskatten. Og den er destruktiv i den forstand at den er mye verre enn folk tror. For du regner på det, 1,1% av en eller annen formue er ganske mye. Og du må ta ut ganske mye penger for å da betale de 1,1%, og det skjønner ikke folk. Så kombinasjonen av utbytteskatt og formuesskatt blir helt, det blir en såkalt eierbeskatning da. Det begrepet bruker vi mer og mer. Det blir ganske kraftig i Norge, da må du liksom ut med 50% i året, og det er for høyt. Men jeg mener at selskapsskatten, som jo bedrifter betaler, alle bedrifter, også bedrifter som ikke har bedriftseiere som betaler formuesskatt, har flere negative konsekvenser for samfunnet som helhet enn formuesskatten. Og derfor er det ikke bare å si at man skal liksom øke og øke den, selv om det kan være et poeng å øke den noe fra dagens nivå, fordi at reduksjonen som har vært der de siste årene, som SV har støttet for øvrig, har også bidratt noe til den ulikhetsveksten som vi har sett i Norge. Men at den kan økes litt, det tror jeg, men jeg vil advare mot å gå i en retning hvor den skal bare økes stadig ned, og så avskaffe formuesskatten. Også fordi at vi da ser at en del av de folkene som betaler formuesskatt i dag, ikke vil betale skatt, fordi at man klarer å liksom organisere seg også vekk fra selskapet. Ja, man kan ikke organisere seg helt vekk, da. De fleste som har penger, de er i selskapet, de sitter i styrene, har styrehonorar, og de har lønninger, og det er masse rart. Det er jo ingen som slipper unna skatt i Norge, det er noen bare dere sier av og til. Sier de at hvis man ikke har formuesskatt, så vil det bli masse nullskattytere. Det er jo ikke sant. Spørsmålet er om man betaler skatt av sine egne. Ja. Vi hadde Jens Rugseth her på Teams fra Schweiz, og han meldte jo flytting til Schweiz for cirka et halvt år siden, og utelukkende på grunn av formuesskatten. Og dette spørsmålet går vel egentlig til dere begge, fordi han opplyser at ifølge hans kilder og de han snakker med, så har vi ikke sett halvparten av de som kommer til å flytte til Schweiz. Og det spørsmålet gjelder dere begge to. Forstår dere at nordmenn velger å flytte til Schweiz fremfor å bli boende i Norge? Nei, overhovedet ikke. Det gjør jeg ikke. Og, altså, sånn, jeg registrerer jo at de gjør det, og at det er fordi at man ikke vil betale den skatten til Norge. Jeg synes jo at det er syndgitt at det er i Norge med den felles infrastrukturen, den velferden vi har, de høykompetente arbeidsstokken som vi har investert i fellesskap, om man ikke vil betale skatt til det, det mener jeg er synd. Også får det være et personlig valg om man vil bo i Norge eller ikke. Jeg skal ikke som politiker legge meg opp i det, men jeg forstår det ikke. Og men vet du hva? Men det er et morsomt poeng, fordi at å forstå eller ikke forstå, altså poenget er hvis du da hadde fått valget mellom å betale 50 millioner kroner i året, og du kan sitte i Zürich eller Zug eller hva det måtte være og bestemme like mye over bedriften dine, for å ha kontroll med bedriften, selv om du da har flyttet ut, eller barna har overtatt, eller hva det måtte være. Det er klart, det er jo, altså det er jo, jeg synes det er vanskelig å forstå at folk da blir i Norge, hvis de kan ta av 50 millioner kroner mer i året, som de kan bruke, investere da i en ny virksomhet, entreprenørvirksomhet, kjemi, biologi, forskning, industri, lastebiler, fiskeoppdrett, whatever. Altså, man må forstå det at folk da, hvis de har valget med dem, de kan bestemme like mye, og så kan de spare 50 millioner i skatt. Da flytter du jo. Det er jo et argument. Det forstår du at de flytter da. Nei, jeg gjør ikke det, og det tenker jeg er jo et argument. Jeg liker ikke å sitte på et jord i Sveits. Ingen liker jo å betale, og ingen, altså jeg også kan jo si at hvis jeg hadde sluppet å betale skatt, så skulle jeg brukt de pengene som jeg da sparte på veldig bra ting for samfunnet, liksom. Alle kan jo si det, men så er vi nå i et sånt, skal man si, spleiselag da, et fellesskap her, hvor vi er nødt til å betale skatt, sånn at vi kan løse oppgaver i samfunnet, i fellesskap, som har gjort Norge til det gode landet, og drive næringsvirksomhet som vi er i. Husk på at Norge, altså, er på
topp I veldig mange av de internasjonale kåringene over å drive næringsvirksomhet I. Vi har også flere dollarmilliardærer per innbygger enn det USA har, så vi jo et land det godt å være og bli rik I. Men så det klart, det har vært noen ting som har skjedd det siste, I tillegg til økningen I formuesskatten, som det sikkert mange som liksom reagerer på og flytter på grunn av, så det jo også sånn at vi har hatt den fritaksmetoden som ligger I aksjonærmodellen, som gjør at det har vært mulig å samle opp så store summer, egentlig sparebøsser av penger som man ikke har trengt å betale skatt av. Og sånn. Ja, det vet man ikke hva de gjør. De pengene ligger jo I holdingsselskapene, det ingen som kan ja. Bruke de fritt. Nei, så tar du det ut, så det utbytteskatt, og får du lønn eller lønnskatt. Og det der da, at det har vært mulig å reise til for eksempel Schweiz, bli der I 5 år, hente de ut uten å betale utbytteskatt, skaffe seg likviditet, mulighet til å reinvestere de pengene, og så flytte hjem igjen. Det har vært en gunstig løsning. Tetter vi jo heldigvis de skattehullene der. Ja, det allerede sett til KS, og Stortinget har vedtatt det, så det jo sett ut. Ja, og så kommer på plass de, både det og liksom at det at ikke penger, lett å overføre B-aksjer på det. Men kanskje at du har samlet penger, altså hvis du har tjent penger I et annet selskap, ja, ja. Jobbet hardt og solgt pølser eller biler eller plater eller klær, så de pengene I selskapet, du får jo skatt på det hvis du tar pengene ut. Så det som du sier, pengene kan bli liggende I holdingsselskapene, ja. Men de jo der. Absolutt, og så det si, en formueskonsentrasjon som vi vil være opptatt av, men poenget mitt at jeg tror at en god del også har reist til Schweiz eller andre land for å kunne hente de ut skattefritt, på grunn av det skattehullet som I realiteten har vært der. Ja. Helt til slutt. Det et godt poeng, for at reglene har vært slik, som du sier, reglene har vært slik at du kan da. Ha da ting som ikke beskattet enda, ligger I selskapet ubeskattet. Og så kunne du flytte ut, og hvis du bodde ute I 5 år, så kunne du ta tilbake uten betalskatten. Det var kanskje det meste laget. Helt til slutt, en av de tingene som også går igjen blant en del av de vi snakker med, at de opplever det som urettferdig, at de må ta utbytte, og dermed så må de andre ta utbytte for å betale formuesskatten, mens utenlandske investorer, de slipper hele formuesskatten. Forstår du den formen for opplevd urettferdighet? Ja, det gjør jeg. Og så tenker jeg at man må liksom igjen da se hele bildet I at utenlandske investorer har jo selvfølgelig annen type skattlegging I sitt hjemland, eller der de registrert, sånn at de betaler jo også skatt, bare skattesystemet satt opp på en annen måte. Og så det jo litt sånn at hvis du ser på påvirkede investeringsbeslutningene, så mener jeg at det mindre grunn til å være urolig da. For hvis du som nordmann har penger du vil investere, så vil ikke du vurdere så vil ikke du vurdere lønnsomheten I et prosjekt annerledes enn det en utenlandsk investor vil som følge av formuesskatten. Det virker liksom ikke vridende på den måten. Du vil på en måte fortsatt investere for å søke avkastning da. Sånn at jeg ikke... Men det litt irriterende at utlendingen betaler mindre skatt. Jo da... De får høyere avkastning enn nordmenn som da må ta med formuesskatten I avkastningen. Så de får en bedre avkastning. Samtidig, det lettere tilgang til da, å tjene penger I Norge, og det irriterende. Ja, er det nok av det irriterende? Ja, men det irriterende at du liksom skal vurdere prosjekt da, så sitter du der sammen med en gruppe mennesker som skal putte penger I dette her, og så kommer det resultatet klart bedre for utdeling, for han ikke har den dumme formuesskatten. Det irriterende, men jeg tror ikke folk, om de bryr seg så mye om det, det jeg ikke sikker på, men det irriterende. Ja, og det tror jeg liksom, hva skal jeg si, det irriterende, og det forstår jeg, og så betaler jeg også utlendingen skatt I sine hjemland. Det vet vi ikke noe om. Nei, og det pågår jo en sånn internasjonal skattekonkurranse her, som har over de siste 10 årene ført til generelt lavere skattenivåer I sant? Kan det være bra for verden, investeringen og sysselsettingen? Ja, men så har det parallelt bidratt til en sånn veldig stor vekst I ulikhet, som jo vi opptatt av. Den overgiver. Ja, noen rikere, noen rikere enn andre, men det er faktisk ikke slik at ulikheten I Norge har ikke økt så mye som dere sier. Jo. Nei, det har ikke det. Det viser I hvert fall forskningen at den har, da, og det mener vi må ta på alvor. Og så det andre momentet I det, jo at I de 10 årene som kommer fremover, så vil vi risikere at vi har mindre penger å hente fra oljefondet som vi kan saldere budsjettet med. Vi får... Jeg tror ikke gjennom på, jeg tror det være mer penger der. Ja, det kan være. Det jo hvor mye I fondet, I fondet nå? 15 000 milliarder? Ja, noe sånt. Kan men, du tenke deg noe mer penger enn det? Ja, og så kan de verdiene forsvinne veldig fort da, hvis det går dårlig på børsen noen år. Det forsvinner et par milliarder, 20% av 15 000 milliarder, det ingenting det. Men uansett så... Nei, det
Men uansett så det jo altså, det store det usikkerhet om fremtiden, men vi vet at vi vil få større utgifter til velferden vår med eldrebølgen i årene som kommer. Det større usikkerhet med verdiene som ligger i oljefondet. Jeg tror at flere partier og flere politikere og flere land for den saks skyld kommer til å få større utfordringer fremover med å liksom få budsjettene til å gå opp, og da må vi se på skattesystemet da. Ja, men jeg tenkte på forslutten her. Altså, de kan jo tenke seg at vi får deg som finansminister. Det kan jo ikke utenfor. Men overhenger du bare for det akkurat du. Halvorsen fikk det, hun var en god finansminister. Partileder og god finansminister. Du kan bli finansminister. Og nå skjer det så mye på regjeringsplan, og statere går og kommer og hele tiden, så vet du hva som skjer neste uke, aner vi jo ikke. Bare tenk oss at regjeringen derfor blir da, et par år til, så blir det finansminister. Skal vi da øke formuesskatten, inntektsskatten og arveavgift? Nei, altså det jeg vil er jo ha jeg skulle ønske at regjeringen ikke hadde lagt den skatteutvalget sin rapport i en skuff, for vi trenger en skattereform, ikke sant? Mm. Der vi kan senke inntektsskatten i realiteten, men der vi øker skatt på arv, øker skatt på formue, jeg vil også skatt på eiendom. Så åpner en helt ny debatt her. Så med deg som finansminister, så blir det da disse økte skattene på disse sentrale områdene, og da vil jeg skrive masse kommentarer mot det selvfølgelig, og jobbe mot det. Men du vinner, for du er finansminister, så ja, det er det som spiller ikke hva jeg sier. Nei, men altså, det er jo... Vi må jo ha flertall og gjennomslag for politikken, men jeg mener at vi hadde trengt en sånn større skattereform og en skatteomlegging, der du kan se skattesystemet under ett, ikke sant? Ja. Og der du jo kanskje kan tillate deg å utvide grunnlagene, men der man kan redusere satsene. Men det er ikke noe mål å ha satsene aller høyest mulig. Nei, men du har jo lest den utredningen like godt som meg. Ja. Det mest absurde i den innstillingen, synes jeg da, stedet at folk sier det, vanlige folk, det var det at de foreslår beskatning av det å eie en hytte eller eie en bolig. Ja. Man skulle betale inntektsskatt av det å eie en bolig. Altså, det synes folk, det norske folk er så rendes for å bruke engelsk, at det ville ingen akseptere. Og det blir jo fremlagt helt seriøst som en del av pakken. Så er det da noen skatter opp og noen skatter ned, men de har foreslått at folk skal betale inntektsskatt av å eie en bolig eller en hytte. Det er ingen nordmenn som godtar. Garantert. Nei, og jeg tror heller ikke det er særlig populært i dag. Samtidig så er det på det rene at boligeierne blir jo ganske subsidiert gjennom skattesystemet. Ja, men de har bygget seg på flere ti år, og det kommer ikke unna. Nei, da, absolutt. Og boligpolitikken har tjent oss veldig godt i Norge på akkurat det. Men du kommer heller ikke utenom i dag at det er en ganske sånn stor skjevstilling med at de som ikke kommer seg inn i boligmarkedet i realiteten subsidierer oss som er innenfor boligmarkedet. Så det å gjøre justeringer på det, det mener jeg er klokt, men det må gjøres sakte. Over tid. Veldig. Og akkurat tidspunktet nå med de økte rentene er jo kanskje ikke liksom da vi skal diskutere og innføre boligbeskatning uansett. Så tenker jeg at det var andre forslag der også, som det å ha liksom samme sats på moms for eksempel på alle produkter, ja, det er sånn som vi ikke kan gjennomføre. Det kan ikke man gjennomføre. Men at vi trenger en sånn større skatteomlegging, det mener jeg er riktig da, og på den måten mener jeg at noe av kritikken... Og da skal det bli mot... mer boligskatt. Ja, blant annet. Men og arbeidsskatt, og økse og inntektsskatt og formuesskatt. Ja, det blir mye det å gå inn i valgkampen med, hvis du har økning på alle de postene. Men så kan vi også kutte på inntektsskatt, sånn at folk flest kommer ut i pluss. Sånn jo, men men du kommer ikke ut i pluss, dessverre. Nei, men du er jo støttepartiet i regjeringen, og det der grensen som vi snakket om i sted, på de 750 000, det var jo bare fomling. Altså 500 kroner mer i år, eller 700 kroner mindre i år, det er jo bare sur. Folk skjønner du ikke engang. Nei. Og så er det jo litt sånn at når du sitter der med de tilballene som vi gjør, da, så er det jo sånn at du vet at et eller annet sted må det knekkpunktet gå på en måte. Men jeg synes ikke det er et poeng å gjøre det liksom, politikk uten nøyaktig hvor den grensen skal gå, sånn som Arbeiderpartiet og Senterpartiet gjorde. Det mener jeg var uklokt av dem da, å låse seg til et sånt løfte. Jeg tror vi kommer til å få en spennende finansminister, kanskje om 2 år. Ja, en som kan mye i hvert fall. Litt av noen spådommer som kommer i dag. Jeg velger å sette en strek der og si at dette er den siste sendingen før sommeren. Vi er tilbake 7. august med både Børsmålen og Økonominyhetene, men på podcastviden vårt i Økonominyhetene og Børsmålen så vil det gjennom sommeren være sommerintervjuer, det vil være repriser av de beste intervjuene vi har gjort gjennom våren, og det vil være nytt og relevant aksje- og børsstoff gjennom ukene, så det er ingen grunn til å la være å høre på podcasten, selv om tv-sendingene ikke går i noen uker fremover. Du kan for øvrig se denne sendingen og hvilke videoklipp du vil på fa.no/tv, og altså da søk opp dette på podcast, der du hører podcast, bare søk opp Økonominyhetene eller Børsmålen, og så ses vi etter sommeren.